Ja, det er flott å stå her på Island og kjenne den friske lufta og være ute i Guds frie natur. Og det var også en gudsmann for mange tusen år siden som sto ute og talte i frisk luft. Han hadde nok en lengre fartstid i Guds rike enn jeg har. Han var jo en skikkelig ener i Guds rikes historie, særlig Det gamle testamentet. Og han var en stor leder, og mannens navn var Moses. Han ble ca. 120 år gammel, levde et interessant og rikt liv, hadde et folk han skulle lede som ikke var like velvillig og like lydhøre. Som skapte både glede og smerte i hans liv. Han opplevde så mange mirakler at det er vel han som i Det gamle testamentet opplevde flest under, tegn og mirakler. Og han var altså, for å si det rett ut, han var en stor gudsmann. Lang historie om Moses. Og når han i sin avskjedstale så er det flott å lese den holdningen han hadde etter alt det han har gått igjennom. Så sier han, og jeg leser:" Lytt, dere himler, og jeg vil tale. La jorden høre på min munns ord. La min lære risle som regnet, og mine ord dryppe som duggen, som regnskuer på grønne spirer. Som regnbyger på urter og gress. For Herrens navn vil jeg forkynne. Gi Gud ære. Klippen fullkommen er hans verk. For rettferd er alle hans veier. En trofast Gud uten svik. Rettferdig og rettvis er han. Han var ikke fylt av depressive tanker ved tanke på den skuffelse det folket hadde gitt han. Han skulle lede folket. Men det som satt igjen før han skulle bli rykket hjem til de evige boliger, så kjente han seg både inspirert og salvet til å uttale denne vidunderlige talen. Til å starte med, i hans liv så var han så vanskelig for å uttrykke seg og tale at han sa: Gud, jeg kan ikke lede folket. Jeg makter ikke lede folket. Jeg er ikke noe taler. Så kom Gud med et forslag. Han hadde en bror som kunne tale, og så hjalp han ham. Men på slutten av hans liv så var det ikke noe problemer med taleorganet. Nei, langt ifra. Og han var også ganske frimodig. Han sa til og med: Lytt, dere himler! Det går ikke an å mumle her i dag når jeg skal referere hva Moses talte. Lytt, dere himler, og jeg vil tale, sier han. La jorden høre på min munns ord. Hvorfor kunne han bruke så sterke ord? Han hadde gjennom et langt liv opplevd Guds kraft og Guds allmakt og sett under, tegn og mirakler ifra det ene og til det andre. Og det var Gud og hans storhet og hans allmakt som var i sentrum når han holdt denne avskjedstalen. Og klippen fullkommen er hans verke. Og det er jo slik at gjennom hele Bibelen så går det et fullkomment budskap. Og det er det Jesus Kristus gjorde for oss på Golgata. Ja, det var denne gudsmannen. Stor er din trofasthet, Jesus, min frelser. Aldri en skiftende skygge hos deg. Evig den samme din nåde imot meg, som du har. Blir du alltid for meg. Stor er din trofasthet. Stor er din trofasthet. Dag etter dag.
din kjærlighet se. Alt jeg behøver, din faderhånd gir meg. Trofast du er, så hva trenger jeg mer? Sommer og vinter, ja, våren og høsten, sol, måne, stjerner, de vitner om deg. Hele Guds skaperverk hever da røsten. Stor er din trofaste omsorg for meg. Stor er din trofasthet, stor er din trofasthet. Dag etter dag jeg din kjærlighet ser. Alt jeg behøver, din fader gir meg. Trofast du er, så hva trenger jeg mer? Syndene tilgitt, din fred i mitt hjerte, fryder meg alltid når du er meg nær. Styrke i dag og nytt håp for i morgen. Herre, jeg har deg så inderlig kjær. Stor er din trofasthet, stor er din trofasthet. Dag etter dag jeg din kjærlighet ser. Alt jeg behøver, din faderhånd gir meg. Trofast du er, så hva trenger jeg? Men det er jo flere gudsmenn som har sett noe mer enn de fleste. Og en annen av disse gudsmennene, det var David, som opplevet både sorg og glede og skuffelser og synes heller at ikke hans liv heller alltid var i vater. Men han hadde her i Salme 103, da kjente han seg inspirert til å komme denne flotte salmen. Han kan si en hyldest til vår Herre og til vår Skaper. Og her blåser vinden, og jeg regner med også den hellige ånd vil blåse i ditt hjerte, slik at du kan få kjenne noe av denne ånden og duften som er hentet ifra denne flotte salme 103. Og jeg leser: Min sjel, lov Herren, og alt som i meg er, love hans hellige navn. Min sjel, lov Herren, og glem ikke alle hans velgjerninger. Han som forlater all din misgjerning, og som leger alle dine sykdommer. Han som forløser et liv fra graven, og kroner deg med miskunn og barmhjertighet. Han som metter din sjel med det som godt er, så du blir ung igjen, liksom ørnen. Herren handler rettferdig, han gir rett til alle undertryktede. Han kunngjorde sine veier for Moses, sine gjerninger for Israels barn. Herren er barmhjertig, nådig, langmodig og rik på miskunnhet. Og jeg må tilføye halleluja. Han går ikke alltid rette og gjemmer ikke på vrede for evig.
Han gör icke med oss efter våra synder och gengäller oss icke efter våra missgärningar. För så höj som himlen är över jorden är hans misskunnighet mäktig över den som fryktar han. Så långt som öst är från väst lar han våra missgärningar vara långt från oss. Som en far förbarmer sig över sina barn, förbarmer Herren sig över den som fryktar han. Han vet hvorledes vi är skapt. Han kommer i hu att vi är stöv. Menneskets dager är som gresset, som blomsten på marken, slik blomster han. När vinden far över ham är han icke mere, och hans sted känner han icke längre. Men Herrens miskunnighet är från evighet till evighet över den som fryktar ham, och hans rättfärdighet når till barnebarn, för dem som håller hans vakt och dem som kommer hans bud i hus och de gör efter ham. Herren har rejst sin tron i himlen. Hans kongerike härskar överallt. Lov Herren, dere hans änglar, dere väldige makt, som fullbyder hans ord, i det dere lyder hans ords röst. Lov Herren, alla hans härskarer, dere hans tjänare, som gör det han vill. Lov Herren, alla hans gärningar, på alla steder, och han härskar, min själ, lov Herren, halleluja. Det var alltså en inspiration han följde till att säga lov Herren till honom, för Herren var god, rättfärdig, sannfärdig, och allt det han gör var bara gott. Och ända ett ord ifrån den flotte boken här, Bibeln, världens mest läste bok, innehållsrikt, sann historie om Guds storhet. I fortiden och läser om det, vad som sker idag, och det är en bok också som är en profetisk bok. Och när vi läser här i apostlarnas gärningar, så var det oss andra män än Moses och David som kände sig inspirerat. När de lyfte rösten sin till Gud, så säger de, de lyfte samstämmigt sin röst till Gud och sa, Herre, du har gjort himlen och jorden och havet som allt är i dem. Du har talat med Herrens ånd genom din tjäne Davids mun och sa, varför fnyser hedningarna och varför grunnar folken på det som fåfängt är? Jordens konge steg fram, hövdingarna slog sig samman och mot Herren och mot hans salvede. Ja, i sannhet, i denne by samlet i sig om din helige tjener Jesus, som du salvet både Herodes och Pontius Pilatus och samman med hedningarna och Israels folk, för att göra det som din hand och ditt råd förut hade beslutet skulle ske. Halleluja! Och så bad jag en bön om att Gud måtte räcka ut sin hand till ett bedelse, tegn och undergärningar i den helige tjener Jesu namn. Det var inspirerande att stå här och se på Guds stora skaperverk och veta att Gud, han har det största hjärtat för det skaperverk han har gjort, och det är inte det vi kan se först och främst, men det är du och det är jag som är det yppersta av Guds skaperverk, och han önskar ha kontakt med oss lika att vi kan leva i full harmoni så länge vi är här på jorden. Så jag får avsluta med Salmenes bok 103 vers 1. Jag säger till mig själv och till dig, min själ, lov Herren, och du också, lov Herren, tillbe ham och är ham. Och är det någon som skulle tillbes och äres, så måtte det vara Gud som är skaper över alla ting. Halleluja, lovet vare Herrens helige namn. Här var det skönt att stå och prisa Herren för en natur, för ett skaperverk. Och jag kan skönna det att Jesus gav oss på fulna luften och markens nydliga blomster, och för att få ett bild av vår stor Gud är, som klär marken och skapar liv oss i atmosfären och mest av allt liv i våra hjärtan. Gud signe dig.
Amen.